Ok, Rune. Ja? Vi har nettopp hørt på Josef Fares snakke om i Takes Two. Ja, herlig type. Herlig type. Herlig ufiltrert type. Den mannen er født uten filter. Ja, han holdt på klikk i vinkel. Når noen begynte å spørre om hvordan er gjenspillbarheten av det spillet her, og er det collectibles og sånt? Ja. Han hadde, det er det i hvert fall ikke. Nei, han hadde en sånn der troll-roll-tirade på de tingene. Ja, han hadde det. Yep. Så det var spennende. Men dette er jo et spill om et ektepar som kanskje er i ferd med å gå fra hverandre. Mm. Så dette er et form for parterapispill. Det er det, vet du. Og nå har vi jobbet sammen i snart 10 år. Så kanskje vi også trenger litt parterapi. Så jeg tenkte da at målet med den parterapi-teamen her som vi har fått nå, vi skal jo spille demoen av det spillet her, mm-hmm, i håp om å kunne samarbeide bedre og kanskje bli litt snille med hverandre i spill og sånn. Okay. Så målet for meg, det er en ny vår for Level Up. Alright. Der vi to kan konkurrere og samarbeide i spill. Uten å jukse, mener du? Uten å jukse? Med en tone som preges av gjensidig respekt og likeverd. Tror du vi kan få til det i dag? Ja. Jeg vet ikke. Igjen, hvis du kan svare uten sånn åpenbar sarkasme. Ja. Jeg tar det. Ja. It's what I can get. Da trykker jeg proceed. Det vi vet om det spillet her fra før er jo at det er co-op only. Ja. Kun co-op. Du kan kun spille dette her sammen med en annen faktisk spiller. Stemmer. Akkurat som A Way Out. Forget. I thought you were taking her tomorrow. Well, I've got to work overtime. You have to do that every week? Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again. Hey, Rose needs both of us, okay? That's not fair. Using her. I'm not using her. I'm just stating a fact. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing? Oh, just like that. Wow. Yeah. Let's stay friends forever. I love you, Cody. I love you too, May. Har dine barn bilder, sånne dokker av dere? Noen ganger kan jeg kanskje mistenke det. Ja, ok, select character. Ja, dette er interessant. Jeg føler jo da, Carl. Ja. At hvis det er noen som skal være mann i det forholdet her, så er det meg. Men jeg vet ikke om jeg er enig i den beslutningen, men jeg kan gå med på det. Ok. Fordi i en parterapitime skal man være raus, respektere den andres ønsker. Så jeg går med på at du har lyst til å være mann. Ok. Dette her er, jeg gleder meg skikkelig til også. Det ser kjempegøy ut. Jeg er dritspent. Ja, og Josef Fares kaller du en romantisk komedie. Han er det. Han fikk også spørsmål om hva hans favoritt romantiske komedie var, og det var da han møtte henne. Hey. Ja, When Harry Met Sally. Mm-hmm. Take Elephant a sec. You know we love you. Oi, nå er vi rett på den samtalen. Ja. Yeah. Sometimes that means that we have to do stuff that isn't always very. Det er veldig real dette her, Carl. Det er det. Hvor mange andre spill har du spilt som starter med The Talk? Med The Talk, en så sosialrealistisk scene som dette er. Og der er boka. You have to help me now. They have to stay together. Den er da motion capture av Josef Fares himself. Stemmer. Look. Hvis du nå lurer på, ja, men det er en bok. Men vent og se. Og is it magic? Det kan være noe magic. Her er Pokémon-filmen. Oi, oi, oi. Jeg har liksom lurt litt på om jeg skal prøve å tvinge kona mitt til å spille dette med meg. Men det tror jeg ikke jeg får til, altså. Nei, jeg vet ikke. Har du fått ut å spille andre ting? Nei. Cody! What have you done? What? Why do you always blame me? Jeg merker at du skyldte på han med en gang. Ja, akkurat som deg, Carl. Ja, det er ikke sant. I'm Dr. Haki, worldwide bestseller and an expert on love. Your daughter purchased me. She was lucky. I was the last copy because I was selling the best. So, how do you wake up? Cody, May, you're here to fix your relationship. We just fixed it. Jeg føler vi har en god kandidat til beste birolle 2021. No!
i Dr. Hakim, altså. Ja. Allerede. Han har jo litt den der Josef Fares-energien. Mm. Litt annen sang, men, men samme personligheten. Mm. Ok. Du klar for samarbeid, Rune? Ja. Dette ser ut som en spak som... Skal vi se, det jeg som grønn? Ja. Du grønn? Ja. Ikke sant? Den løste vi sammen. Ja, vi gjør det. Ja, dette får vi til. Oi, en dobbelt topp. Oi. Du hadde måttet samarbeide, men det måtte vi ikke. Ja, den her må vi sikkert... Oh, ja. Ja, den her så vi på traileren. Gjorde du det? Ah. Oh, ja, det er faktisk Mario Controls, ja. Uh-huh. Du, verden. Oi. Let's get him. Oi, sånn. Oop. Double jump. I double jump that shit. Han gikk inn her. Men Rune. Ja. Før jeg hopper i spaken her. Ok. Høsten 2015. Etter å ha tapt, 2015. Etter å ha tapt 5-1 i duellen, ja. Så sa deltaker Rune Fjell Olsen, jeg siterer, Carl har juksa seg til seier. Mm. Dette etter gjentatte ganger med lignende påstander. For at vi skal oppnå et sunt samarbeid i dagens ja. Parterapi. Så ønsker deltaker Carl å ha på det tørre at deltaker Carl ikke jukser i spillen, og at han har spilt ærlig og rettferdig i sine dueller mot deltaker Rune. Og dersom deltaker Rune bekrefter dette, så kan teamen fortsette. Jeg tror jo ikke du jukser, Carl. Er det greit? Nei, we made great progress. Dette er det den teamen er til for, ikke sant? Men vi er jo litt sånn ektepar da, Carl. Vi er jo det. Oi, se, ja. Se den kule løpeadversjonen. Oi. Toggle sprint. Ah, nice, se på meg. Bare... Se på meg. Ser du den bakover lette stilen? Du løper sånn som Astrobot. Ah, kult. Og jeg løper som en... jeg løper som Link i Breath of the Wild. Nei. Ok, samtidig. Ok. En, to, tre. Der, vet du. Nesten perfekt. Close enough. Double jump og dash. Åja, du har en dash. Carl? Ja? Føler meg ikke helt i vater. Ho, ho, ho. That's why you're my partner in crime. Der ser vi allerede, ikke sant? Så løser vi puzzles. Uh-huh. Ikke verst. Jeg er sikker på at det ekteparet her allerede tenker på at kanskje det var dumt å skilles. Whoa. I think this power's Oi. Up the sword. Er du klar? Yeah. Oi. Let's check it out. Oh. What's happening? Åh, oh, vi må begge to. Ah, vi må, ok. Hei! Oi! Shit! Action stage! Dette Mario, vet du. Du tok den, ja? Ja, mannen får ta... Ja. Vi får jobbe med sjovinismen din en annen dag. Ja, din annen dag. Dette er ikke sjovinismeterapi. Der var han igjen. Vet du hva, Carl? Mm. Hvis det her fortsetter sånn som dette er, og særlig hvis liksom, de tingene som vi har sett hint av da, i trailerne og sånne ting. Mm. Bare, hvis det spillet er sånn, fra start til slutt, ja. Det her blir et av årets spill, ass. Det gjør det. Og der er det. Hallo! Get out of the way! I need to go and talk to my daughter. Just your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself. Can you really own the people you love? You just let us through! Det her er herlig, vet du. Han får kritikk for støvsugingen sin. Det er kjempebra. Den kjenner jeg igjen. Crap! I was just sucking up dust! That was it! Fares sa at han veldig fan av Nintendo Mario. Ja. Det her er jo litt sånn... Sånn blooper? Nei, men jeg tenker mer sånn når du går inn i maleriene i Super Mario 64-type opplevelse. Ja, sånn det. Ah, for en herlig rollfigur. nice. Der var den. Ui. Og dette er Sanic. Oi. Det gikk dårlig. Ja. Vi må flytte den sikkert. Det er vi støkk. Vi må ringe Josef Fares. Vi ringer Josef Fares. Men det er jo noe med den her, da. Skal vi se hvordan den bor. Å, jo, du kan peke den opp. Å, du kan det? Nå kan du hoppe inn. Oh, yeah.
Ja, ikke sant? Fordi nå kommer jeg inn. Men nå kan du sikkert bare hoppe opp av den, tror jeg. Tror du det? Jeg gjorde sånn. Ui! Fy faen. Puzzle boys. Så der, ja. Kontroll. Dette jo kjempeartig, da. Oi. Ja, don't let go. Ah, I knew it. Fool me once. God damn it. Oh, da blir det skilsmisse. Nei, jeg skal ikke gjøre mer. Jeg skal ikke gjøre mer. Skal jeg sånn? Da kan det gå. Se, vi like. Det du som begynte. High voltage. Oi, shit. Det hørtes ikke trygt ut. Du må stå på den første. Ok. Eller hvis du står her, ikke sant? Fordi når vi starter den, så må den ledes gjennom her, ikke sant? Ja. Etter at du har trykket på knappen, så løper du bort til neste, og så løper jeg bort til den siste. Ok. Oh yeah. Ah, nei, vi får ikke. Oh, jo da. Rekker ikke fram. Jo. Ja, da har jeg begynt å løpe litt for trengt. Okay. Into the unknown. Into the unknown. Into the unknown. Har barna dine begynt å spille den på blokkfløyta nå? Nei, de spiller ikke blokkfløyta. Heldigvis. Oi. Oi. Wow. Oi. Ja. Ja. Tricky business. Sånn, ja. Og nå. Og nå. Nice. Så det min tur. Før jeg drar i denne her. Ok. Deltaker Uno har gjentatte ganger beskrevet deltaker Carl som sleip i duellsammenheng. Det har blitt påstått at deltaker Carl prøver seg på ting. Deltaker Carl ønsker her en innrømmelse av at han ikke prøver seg på ting. Og legger også til at han lot Rune, deltaker Rune, beholde poenget sitt i Ole Brom-duellen, og gikk med på at en 14 år gammel stand-in skulle stille som deltaker for Rune i tidligere dueller. Deltaker Carl valgte også å dele duellstraffen om å synge på scenen på Kilden Kultursenter, til tross for seier. Og deltaker Carl kan og bør dermed heller beskrives som relativt raus. Ja, det kan vel hende at noen av de beskyldningene jeg kom med er litt sånn projisering. Kan det være det? Det var reist av det innrømmet. Ja. Så nå gjorde vi fremgang. Og nå! Oh yeah! Lek og gløv. Ja, det er litt av et high-tech game de har, altså. Nå er vi inne i noen sånn kretskort og noen greier. Ja, dette er det ikke jeg har for noen gang. Oh yeah! Det er utrolig responsivt spill her, altså. Det er tight platforming. Mm. Jeg lurer på hvordan gjenspillingsverdien er, Carl. Ja, den vil spørre Josef Arsson neste gang vi... Ja, neste gang. Det, vet du hva, hvis vi noen gang får mulighet til å intervjue, det skal være første spørsmålet mitt. Ja. How's the replayability of your next game? Oi, det var en ting som... Så det? Nei, hva da? Det var en ting oppi der som... Oi! Nei, men... Are you a box? Nei, døde du? The box killed me. Dette er morsomt. Det var en liten sånn insekting. Ja, kult. Nå så en. Der var den. Du må hoppe og dashe, tror jeg. Ja, jeg må det. Bort til neste. Hopp og bæsje. Ok, jeg hopper og bæsjer nå. Mhm. Der ja, nice. Hopp og bæsje. Og så. Ah. Check a look. Hvis en slår på den, så må den løpe bort her og peke den oppover, tror du ikke? Ja, tror du det? Tror du? Ja, det kan nok stemme. Ja, for da må jeg hoppe inn i det hullet der, og så må du løpe bort og... Ja. Nå er jeg på vei. Jeg kommer, ja. There she blows. Var det første level, kanskje? Oi, gikk jeg nå. Bosskamp. Bossfight. I can still fix you. I can make you work again. No. Metafor. She's an engineer. Du må kaste ting inn i denne her, og så skyter jeg den på den. Ok, hvordan plukker jeg det opp? Det vet jeg ikke. Fordi jeg blir stønn av å gjøre det.
Kanskje jeg må blokke opp? Oi, se der. Hvis du går på toppen, eller på bånd, eventuelt. I have a plan. Ok. Så da var det ikke vi treffet av i. Og nå går du, tar du tak I slangen nede. Ja, jeg får ikke tatt tak I den. Jo, det gjør jeg. Ok, ja. Ja. Og så suge inn tinga. Sånn, ja. Ja. Boom. Nice. Oi, det tok ikke mye liv, men nå har vi den. Oi, sånn. Oi. Oi. Wow. Ja, det her jo kjempebra, da. Wow. Wow. Se, snart klar. Klar. Oh yeah! Fy faller. Hva speedrun strats? Ja. Oh, tror du får sett dette her på GDQ en dag? Kanskje. Det har vært en veldig kul... Ok, hold det til siden. Ja. Sånn. Ish. Oh yeah! Time to finish this. No, stop. Oh. Oh. Dette var... Oh, too much? Kind of. But he tried to kill us. Oh. Blood mash. I'm sorry. I can't what I said about this. Var grotesk. Mountain versus the Viper. Ja, det ærsken, ja, det faktisk det helt sikkert det som referanst. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there. Okay, it's a deal. Pick me up. Okay? Now, det litt for ekte øyne. Så rødsprengt og... Okay, here goes. Whoa! Where'd it go? Just whistle. What? Really? Equipment. Kult. Og du har hammer og jeg har spiker. Det her jo amazing. You'll be the hammer, I'll be the nail. Den sånn Leviathan box. Ja, det her så utrolig bra altså. Bam! Oi! For da skal vi tilbake. Nei! Jeg må hamre. Ja. Men Rune. Ja. Før jeg hamrer den her nå. Å nei. Våren 2020 så slo deltaker Rune seg sammen med konspirator Bjørn for å sabotere det som ellers var en hyggelig kveld med pømmelparty. Av de 8 spillerne så valgte begge disse to å eksklusivt sabotere for deltaker Carl, og dermed frata deltaker Carl enhver sjanse til å delta på lik linje med de andre I spillet. Det kan jeg ikke huske. Deltaker Rune har vist lignende oppførsel I spill som Monopol og det tidligere nevnte Mario Party. Og deltaker Carl krever herved at denne stridsøksa nå begraves for godt for ytterligere fremgang I denne parterapitimen. Ja, men jeg kan ikke love det, Carl. Men du må det. Det jo så gøy. Ja, men ikke på mine vegne. Ja, men det var gøy for Bjørn også. Det var gøy for alle andre, bortsett fra deg da. Bortsett fra deg, det kan jeg innrømme. Ja, men der litt av problemet, ikke sant? Det det som litt av problemet som vi må løse med den timen her. Ja, ok. Hva om jeg lover å tenke på det? Ja, jeg vet ikke om det bra nok. Ja, men Carl, det jo så morsomt. Du blir jo så sur. Ja, men det fordi du gjør det med bare meg. Ja, men det jo morsomst. Da må du være kjip på lik linje med Nick og Frida og de andre også. Og så poenget at du og jeg jo, hva skal vi si, likebyrdige, vil jeg si vi Vi eier 50% av selskapet hver. Ja, men nå Nick på fulltid, ikke sant? Liksom, ja, men jeg føler at det å... Det å på en måte gjøre det mot andre enn deg, det blir litt feil, da. Det jo ikke noe morsomt å gå rundt og hakke på Frida, for eksempel. Eller på Nick. Nei, men problemet ligger jo litt I det at du synes det morsomt å hakke på meg, da. When you do this, that makes me feel this. Og det sånn man snakker om I parterapi. Ja. Så her må vi begrave den øksa. Og så må vi lære å jobbe sammen. Finne en måte å spille på. Der hvor ikke du stjerner stjerna mine legger på siste plass. For da... Da kastet du en nail I ansiktet på meg, og det ikke greit. Dette det vi snakker om. Dette den type oppførsel som ikke ok I et samliv. Men nå prøver du å drepe livsgnisten min, Carl.
nå tar jeg dette her løftet her alt for seriøst, altså. Ja. For jeg kan jo bare love det, og så ikke holde det. Det går jo liksom. Men nå har vi det på film. Ja, vi har det på film. Så jeg lover å... jeg lover... Ja. Og prøve, har jeg sagt det før. Kanskje 10-15% av min identitet i level up. Men hva med min livsgnist og min identitet? Det er jo ikke vondt ment. Nei, det vet jeg. Jeg gjør det jo fordi jeg er glad i det. Ja, det hyggelig at du sier det. Carl, ok, hva med denne da? Ja. Neste gang vi spiller et sånt type spill, ja, så skal jeg ikke gjøre det. Og så kan vi ta en ny terapisesjon etter det. Hvis jeg kjenner at liksom behovet for å... Dette er litt sånn som å lære seg å ha det gøy uten alkohol. Jeg kan gå om på det. Ja. Hvis da du og jeg teamer opp neste gang om å være kjip mot en annen spiller sammen. At vi sammen begge to gjør det. Jeg har ikke lyst til å være det. Jeg vet at dette er den vanskeligste situasjonen jeg har plassert deg i noen gang. Men, ja, det er faktisk det også. Jeg trodde ikke at det skulle være det. Men dette er parterapi, ikke sant? Dette er ja, essensen av spillet. Ja, det er parterapi. Det er det. Det er greit. Jeg liker det ikke, men det er greit. Se der, teamwork. Der klarte vi det. Åh, check it out! I got it. I think I'm gonna be sick! Neida. Ah, jeg ga deg en speaker til. Oi, jeg kan få inntil tre speaker her. Shit. Advanced puzzles etter hvert. Det her er kult, altså. Oi, du kan stoppe det, ja. Ok, ok. Nice! Verre var det ikke. Ta opp. Challenges make you grow. What is it with you? Can't you just leave us alone? Welcome to your first couples challenge. First? Or lose. You must do it together. Okay. Mm-hmm. Watch your head, Cody. Oh, you won't beat me. I'm faster than a mole. Oh, yeah. The wacky mole. Den burde jeg fått poeng for. Ja, men... Det er ikke sjans. Der. Oi. Jeg må liksom bare gjette fordi det går for fort. Åja, du må få... Du får ikke poeng hvis ikke du har... Ok. Oi. Så du må være oppe for å få poeng. Da skjønner jeg. Der. Yes! Uff! Det var Klaus! Ja, det var veldig morsomt også. Det var veldig kult. My nails are better than your hair. You wish. Just skal skitte på deg. That's bullseye! No problem! Det er dårlig gjort! Wow! Den var litt stacked against meg, følte jeg, men ok. Ja, det var veldig lett å skyte, for jeg trodde ikke på å aime. Jeg kunne bare skyte. Kunne du det? Aha. Ja, det er ok, der er det sånn her, ok. Greit. Ah, ok. Sånn da, og så ta den tilbake. Der ja. Vet du hva, jeg tror du må rushe. Det er det du må gjøre. Du må løpe, så skal jeg slå deg opp. Nå. No. Nice! Hell yeah! For du kan ikke bestemme hvilken du... Ja, kanskje det. Nei. Jo, det kan jeg faktisk. Det kan det? Det kan det. Ja. Ok. Da. Og nå. Da skal vi se. Vent da. Sånn, ja. Nice! Let's get the grime tool! Wow! Oi! Oi! Oi!
We got this. Ok. Du må slappe denne, ja. Ok. Ja. Tror du må sette fast. Yep. Er du klar? Nice. Oi. Jeg må først feste armen hans. Ja. Er du klar? Nei, men jeg trykket. Shit. Sånn. Og bam. Ja. Tok en lås. Repeat. Oi. Oh, fuck. Oi. Ok. Shit. Nå tror jeg det rinse and repeat. Ja. Der, nå. Ja. Og du må stoppe på den. Du må stoppe den. Ok. Ja. Så blir han her. Ja, nå koser han seg, tror jeg. Nå er det gøy. Oh, nice. God of War. Ja, det var flere ganger. Flere ganger. Oi. Nei. Ok, ok. Nå skjer det snart. Jeg kommer. Oi. Oh, God. Nå tar jeg. Kom igjen. Lower that shit. Nei! Jeg holder meg. I'm back. Og nå. Klar. Og en til. En til. Og nå. Nå. Yes! Help us out, Rose! Rah! Stupid box! Stubness! He's a mental box! If you stare at the closed door, you will miss the one that's open! Åh, det er herlig klisjé her også. Det er kjempebra. Åh, nå ser jeg for meg Josef Ares i Motion Capture Studio. Ja, ja, ja. Kanskje han til og med tok den saltoen? Her er en. Grinding. Åh, det har grinding også, Carl! Det har grinding! It's a Sanic! Jeg skal se, her er det en grind. Ok. Samtidig? Ok. Ja. 3, 2, 1... Go! This is it! Eller? Ja. Men jeg kommer fra litt før deg. Der! Ja, der ja. Det gikk. Nice. Filmen var kortere, men det gikk. Ja. Og go! Nice! En til. Focus! Here it comes! Nice! We are cooperation boys! All I know is that Rose sat down there with her dolls, and then you two came alive. Just like that? You didn't see anything else? Well, there was one unusual thing. Why? What happened? She was crying. I know what happened. It's a spell! You have to be ridiculous, Cody. We've got to apply logic. May, okay? We are having a conversation with a pair of binoculars. There is no logic in that. For goodness sake, I don't even believe in spells. The X-Files. Did you believe that you could be turned into a wooden doll? Mulder. Exactly. It had to be the tears. It was a spell. Det er sånn, uansett hvor ville tingen har sett, så er det sånn, ja. Ja. Jeg vet at det var aliens forrige uke, men det er ikke sikkert aliens nå. Okay, just give me some space. I need to think. Find her and make her cry on us again. Okay. Fine. Okay. Do you know where to find her, Miss Binoculars? Se her, ja. Ny location. All right, let's swing across. Oi. Yeah, but...
Ninja rope. Yeah, but whoa, that tree is huge. Oi, maur. Maur. Er det der... Hva heter spillet? Hvor det liten? Grounded? Grounded. Hvorfor har jeg ikke tauet mitt? Which is what our daughter's gonna be after this. There are windows. Oh, who could have built those? Kanskje datteren vår sånn geni? Som har ja, bygd et trehus. Det kan han ha. Det kan han ha. Og vi har vært for busy til å skjønne det, ikke sant? Mm-hmm. Kanskje datteren vår liksom ond? Kanskje det. Og hvis vi bare hadde bevart ekteskapet, så hadde du blitt snill. Ja. Papirfly. Skal jeg kaste det inn i vinduet? Prøv å kaste det inn i vinduet. Here we go. Nailed it. Så det en sånn collectible da, som Josef Ares er så glad i. Ja. Hvis du treffer vinduet, så får du en gullmynt. Det sikkert, sikkert bra for replayability, at han... Mm. Ja, vi skal prøve igjen. Åh, ja, det er det ekorna. Ja, det stemmer det. Can't you see how far away it is? Yes, I can see how far away it is. That's why we gotta keep moving. Who sent you? We come in peace. We're trying to get to the house. Das Vidania. What's your business there? We haven't got time for this. Is this a shortcut or not? Kill you? No. We're not working for any wasps. We'll see you side. Det här är väldigt kul alltså. Det är det. Pull the switch. You got it, chief. Pull the switch. Oi. Oi. Shit. Talt. Shit, dette er relatable. Boss, it doesn't look like they're on the wasps team. So, you want to get there? Hvorfor er det et så morsomt, Karl? Yes. We can get you there. Really? Ja, jeg bare skjønner det. Dette er veldig morsomt, men jeg bare skjønner ikke helt hvorfor. Nei, det minner meg liksom litt om Conker's Battle Fur Day. Ja, men det har du gjort lenge. Det er litt det at det er et ekorn. Men det er sånn, det oppfører seg ikke som et ekorn i det hele tatt, liksom. Nei. Det er ikke noe ekorn der. Ja, fjernkontrollen er kjempefint. Enemy alert, ja. The wasps have invaded our tree and wiped out most of our tribe. You two must kill them. Against a whole swarm of them, surely we'll die. That's why you're going to need these. My latest in cyber hazelnut technology. The tree sap Abshaiki 57. Oh. Nice. Oh. Det så vi også i gameplay-videoen, Carl. En skal skyte den, og den andre skal da stønne med noe. Der, ja. Nice. It goes boom. It goes boom.